ullen av deg. Jeg har fått ull av deg. Jeg har fått ull, men det er vanskelig å takle. Åh, jeg blir akkurat så lei meg. Det er nå å få mitt elskede mangleundersenter. Ja. Så legges butikk etter butikk ned fordi mangleundersenteret skal ha kjeder inn. Ikke Nille-butikken din. Nille er en felles kjede. Som du får bunad fra. Nille er en fucking kjede. Men min elskede barneklærbutikk. Ja, hva heter den? Junior Barneklær. Ja. Den der jeg har fått ullen fra. Den har gitt meg ull til mine barn, og jeg kjører og vet du hva? Og ikke kom og fortell meg, å ja, men det er en sånn butikk som ikke er kjede, og der er det mye dyrere enn meg. Vet du hva? Ullen i butikken til Junior Barneklær på Manglesenteret er, jeg har fått å sammenligne, er fucking billigere enn Pierre Robert. Nede i vanlig ull i vanlig matvarebutikk kan du kjøpe ull. Den oppå senderen er billigere.